Dette skal være 81. etasje. TV-studio er rett over oss. Bra. Denne veien. Bedre krefter, men har du noen gang kombinert dem? Jeg vet ikke. Jeg har aldri prøvd. Så prøv det. Det er noe som er galt. Jeg føler... Min keiser, er alt i orden? Han er så nær. Han må være i etasjen over. Kom igjen. Man lærer noe nytt hver dag. Vi er nesten fremme. Kom igjen. Håper dere har det komfortabelt. Uansett hva planen din er, så hjelper vi deg aldri med å jakte drager. Jo, det tror jeg. Han trigger en elementreaksjon. Er det det han mener med at kraft tiltrekker seg kraft? Han bruker oss som lokkemat. Og det kiler skikkelig. Jeg er spent på å se hva nattens fangst vil bli. Hvordan skal vi klare å redde dem helt der oppe? Kort fortalt, vi skal ikke det. Ikke før de er alene. Vil dere ikke sitte med oss, Harbask? Hei, kom og sett dere. Her er det så koselig, så skikkelig trivelig. Det er litt av et sverd du har der. Utrolig hvordan det har avverget alle de kreftene. Ja, ja. Hogget ut av et dragebein fra selveste den første fødte. Den første fødte? Hei, hvor har dere vært, Harbarskull? I magen til en drage? Den første fødte er alle dragers mor. Den mektigste i hele riket. Ingen har sett den skikkelig. Men det sies at den innehar alle elementene til sitt elskede avkom. Det store troféet som alltid unnslipper jernbaronen. Tuff! Fortell det, Jetjack. Hun tok beinet til baron. Så armen hans. Så stoltheten. Men noen her fikk en bit av henne. Ikke sant, heavy metal? Hele livet har jernbaronen lett etter redet hennes. Det sies at hun vokter dragerustningen der. Dragerustningen? Brukt av den første spinjitsu-mesteren. Den som kontrollerer rustningen, kontrollerer den første fødte. Og den som kontrollerer den første fødte, kan beskytte oss mot oniene. Oniene? Når oniene får se meg ri på alle dragers mor, jeg bryr litt av deg. Jeg kommer til å ri på dem først. Klikk på abonner, så går du ikke glipp av en eneste Cartoon Network-video.